Da var minusgradene her. Bare se fort. Ja, den viser 5 minus. Jeg er cirka 4-5 kilometer hjemmefra. Tenkte jeg skulle ta kaffekoppen ut i dag. Det er jo nydelig. Kjenner gamlemannsnesa begynner å renne, vet du. Når det er litt sånn frost og sånn. I dag så tenkte jeg faktisk jeg skulle kjøre på med filterkaffe. Det er en artig liten sak. Du bare kan forme som du vil. Alt ettersom hvilket filter man velger å bruke. Man kan også bruke helt standard filter. Jeg gjør det. Det funker veldig bra. Jeg har med pinner hjemmefra. Skal jeg slippe å gå løs på skogen her. Jeg har en del ved hjemme, og jeg har ikke vedovn. Jeg har kjøpt inn dedikert for å ha med på tur. Og da tenker jeg, da må jeg bare bruke det. Nå glemte jeg alt av fyrstikker og lighter og alt i dag. Men jeg har med meg alltid en sånn liten bålpose. Og der er det tennstål. Så da var jo det løst. Det er greit å kunne klare å tenne med tennstål hvis fyrstikkene skulle bli våte eller lightergassen skulle bli tom. Da er det greit å kunne ha en plan B, altså. Da koker vannet. Her er det vel igjen et par kopper, så det blir på gefühlen. Cirka halvannen, ja, ish, tenker jeg det har vært. Enda denne her er ferdig med å filtrere, så har jo kaffen blitt litt kaldere. Så når det er 20-25 minus, så kanskje man ikke bør gjøre dette. Da kan det hende kokekaffe eller frysetørka kanskje er vel så bra. Da er den ferdig. Nice! Ser faktisk ganske mørk ut. Wow. Ja, det er jo litt fjongt med filterkaffe på tur, men du får igjen for det. Det smaker godt, altså. Har med meg mellombar. Den er jo klaka, så den må jo gå i kaffen den nå. Tennene er ikke blitt en del av kroppen ennå, så vi velger å gjøre det sånn. Yes. Smart. Og mens kisbrenneren dør ut her, så tenker jeg at jeg har lyst til å oppsummere året som har gått. Sesongen er på hell, og før vi vet ordet av det, så er det 1 meter snø, i hvert fall her jeg ligger. Jeg bor i Elverum, her blir det både 30 minus og 1,5 meter med snø. Så da blir det ikke like lett lenger å ligge sånn horisontalt som jeg gjør nå. I hvert fall ikke med så lite klær. Men friluftslivets år 2025. Ja, hvordan skal man oppsummere det? Jeg har alltid vært glad i frisk luft. Natur og villmark siden jeg var liten. Likevel har året 2025 tilført naturgleden noe helt spesielt. Emneknaggen friluftslivets år 2025 kan man jo tolke som man vil, men for min del har det handlet om å tilbringe mer tid ute og gi naturen enda mer plass. Det betyr ikke nødvendigvis lengre turer med så mye mål og mening, men bli flinkere til å bare være ute i naturen. Fordi det rett og slett oppleves som en investering. Og den følelsen kan man jo henge på en knagg. Jeg har stått under mektig nordlys, sett nydelige soloppganger og solnedganger som har brent seg fast på netthinna. Tilbrakt blåtimen på Hedmarksvidda, som for øvrig ble en iskald kveld i skisporet, med fullmånen som eneste lys. Jeg har fotografert et vinterkledd og mektig Rondane.
og tatt del i Hele Norge båler 18. januar med Kvistbrenneren på Klekkefjell. Åh, fytti katta, det deilig. Det har vært netter i telt hvor jeg har kjent på å fryse litt, og jeg har satt pris på å kjenne varme fra kaffekoppen i hendene om morgenen. Jeg har for første gang satt foten i en urskog og kjent på den unike gamleskogfølelsen. Litt det samme som å kjenne på den spesielle lukta i naturen etter en natt med uvær og storm. En frisk, men kraftig lukt som forteller at alt rundt deg er levende. Naturen har den effekten. Å stå i lang tid med fiskestanga uten napp er liksom helt greit. Fordi det likevel oppleves som et privilegium. Enten det er jobb, familie eller diverse prosjekter, så er det ikke store utflukter man trenger å gjøre, før man kjenner seg fulle av det og inspirert. Inspirert nok til å ta tak i oppgavene som venter i en normal hverdag. Det fine med naturen er at den stjeler ikke fokus, men i stedet gir deg ro og overskudd til å lettere konkludere og sortere hva man bør fokusere på. Hva som er viktig, og hva som betyr noe. For min del så handler naturen om å samle overskudd og fylle opp med energi. Fysisk og mentalt. Klatret 200 høydemeter, siste 4 kilometerne. Friluftslivets år 2025 har hatt uforutsigbare, men gode kort på hånda. Jeg høyner til 2026 og gleder meg til fortsettelsen. Og vi ses neste gang.